Ja, nå var vi i sofaen igjen. Det var vi, vet du. Ja. Litt på etterskudd. Litt på etterskudd, men her er vi. Ja. Borgøystrikk er med, og i dag er det episode 16. Jeg heter Siv Jane. Og jeg heter Marianne. Ja. Og på Instagram er Garntoppen, på Ravelry er Karoyas. Ja, og jeg er da, jeg har faktisk endret navnet mitt på Ravelry. Så nå er jeg Borgøystrikk, i stedet for Ø så er det O, men Borgøystrikk på Ravelry. Ja. Og så er jeg Borgøystrikk på Instagram. Ja, du fikk tid å endre det. Ja, for det at jeg så det var en som hadde spurt en eller annen plass på en podcast jeg så. Så lurte på om det gikk an å skifte navn. Og så var det hun, jeg lurer på om det var hun bygde affære podcast som svarte hvordan det skulle gjøres. Så da klarte jeg å gjøre det. Ja, det har jeg lurt på. Jeg kan vise det. Ja, hvis jeg husker det. Ja, ja. Ok. Men der finner du oss. Og sist, vi må jo bare si tusen, tusen, tusen takk for alle hyggelige kommentarer. Ja. Vet du hva? Jeg blir rett og slett målløs hver gang. Det er så kjekt å lese gjennom. Og, ja, helt fantastisk. Ja, og så jeg synes jeg alle er så flinke å skrive mye og litt sånn personligt. Ja. Så det er utrolig kjekt. Ja, det er det. Sette pris på hver eneste en. Mm. Og jeg tror vi har klart å svare alle. Det har i hvert fall vært mening, og det er at vi går inn og sier i hvert fall takk, eller et eller annet sett i hjertet og litt sånt. Så synes jo det er litt greit å få en liten tilbakemelding når en kommenterer. Ja. At det blir blitt sett. Det er liksom sånn som hun i Annette K da, hun sier jo, det er på en måte en litt sånn bekreftelse på at det er noen der ute. Sant? Ja, akkurat det. Ja. Men det varme, veldig. Ja. Tusen, tusen takk. Tusen. Og så er det velkomt litt nye abonnenter. Og det er jo kjekt. Ja, det er kjekt. Ja, om oss litt nå. Ja, jeg har fant ut det at vi hadde vel en sånn en gi bort når vi hadde 500 abonnenter. Ja. Og så passer det at vi tar når det er 750. Ja. Og 1000. Ja. Men vi skal jo ha gi bort i dag. Ja. Vi hadde jo et lite jubileum sist gang på etterskudd. På etterskudd, ja. I skikkelig koronastil. Alt på etterskudd. Alt på etterskudd. Det er det sent enn aldri. Ja, alle feirer 51-årsdager, 41-årsdager. Ja, så vi feirer litt på etterskudd. Ja. Men da var utrolig mange som kommenterte og hadde fått med seg at vi hadde et jubileum. Så nå skal vi gi vekk noen premier. Det kommer vi tilbake til. Det er litt senere. Det er litt senere. Ja. Litt på pinebøkene. Ja. Og spoler sånn. Ja. Full fart frem. Mm-hmm. Mm. Nei, men har vi fått med det sånn litt info da, kanskje? Ja, det har vi. Og så kan vi jo egentlig begynne med at etter sist gang, da gleder vi oss jo veldig til dette her treffet vi skulle ha med de andre i Rogaland. Er det ikke korona som stopper oss, så er det været. Skikkelig vestlandsvær. Ja, det var så galt at vi kunne jo i hvert fall ikke svømme over, båten gikk ikke. Nei, men vi hadde, for jeg så jo, vi satt jo og fulgte med på værmeldinger, yr og på radioen og alle sa, hvis ikke du skal noe helt spesielt, hold deg hjemme. Ja. Jeg mente, ja, jeg kan jo være også, og så så vi at det, vi hadde gjerne kommet oss til Stavanger, men det er spørsmålet vi hadde kommet oss hjem. Og vi måtte jo hjem den dagen. Ja, og så viste det seg jo ettertid at vi hadde ikke kommet oss hjem. Nei. Ferjen ble innstilt, men vi hadde kommet oss ned med nød og neppe, og så hadde det blitt innstilt. Men vi får ha det til gode. Ja, det får vi ha altså. Ja. Vi må gjøre det altså. Jeg hadde gledet meg kjempe masse. Mm. Ja, jeg satt jo bare her og så jeg jo at de sørenpå da, de hadde nå vært noen som treffes. Ja. Og koste seg. Ja. Vi hadde jo en sånn lite samling med her, da ikke vi spilte inn sist. Vi hadde faktisk det, for da fikk jeg besøk av hun Cecilie fra Bergen. Ja. Hun har også en strikke-sy-podcast, og hun bor rett oppe i gata her, så hun kom ned, for vi skulle kjøre sammen til Sørfylket da.
Så vi hadde et lite mini-mini-treff. Ja, det var kjempekoseligt. Ja, det var, det var utrolig kjekt. Mm-hmm. Så det var litt plaster på såret at vi hadde det da, ja. Og ikke kom oss til Jæren. Ja. Mm-hmm. Men vi skal nå klare det en gang. Vi skal nok det. Ja da. Ja. Men sånn er det med styreverken med korona eller VR. Så vi må jo bare gjøre det som er best. Ja, vi må det. Ja. Den kan vel bare bli bedre, tenker jeg. Ja, jeg tror det. Nå begynner jo korona på en måte å stabilisere seg og sånt. Og ja. Vi skulle jo ha spilt inn før, men det var jo den som satt en liten stopper. Sånn er det. Ja, det var jo sånn at da, siste vekka, da fikk jeg hadde jo fått korona. Ja. Så nå tror jeg er nok så rustet for å møte koronaverden. Ja. Med 3 doser og gjennomgått korona, så tenker jeg at tror det går bra. Ja. Ja, det er bra. Nå er vi her i hvert fall. Ja, det er det. Ja. Selv om jeg må nevne litt, det er jo så mange andre triste ting i verden, og Ukraina og alt det der, det er utrolig forferdeligt å se på fjernsyn, så kanskje det er litt godt å sitte og strikke og se på noe sånn lett. Litt sånn avbrekk i verdens... Ja, det hørte jeg det de sa på radioen i dag, og de snakket om at det måtte ta oss noen pauser, for det kan bli for mye. Ja. Ja. Men nå skal vi i alle fall snakke strikk. Ja, nå er det strikk. Ja. Men du, har du, har jo den der fine genseren på. Ja, vet du hva? Jeg har jo denne sveigen da. Og jeg har strikket med de derene. Jeg synes den... Jeg vet det er en del som strikker uten. Ja. Men jeg har strikket med, og det var egentlig veldig kjekt å strikke. Ja. Det skjer nok god. Ja, det gjør det. Ja. Og synes det passer godt i. Mm-hmm. Og denne har jeg brukt mye. Mm-hmm. Veldig mye. Mm-hmm. Jeg er veldig fornøyd med. Ja, så kjekt. Ja. Så den er veldig bra. Ja. Jeg kom på meg noe ferdig prosjekt. Ja, den er nye siden sist. Ja, og jeg hadde jo da planlagt når vi skulle til Jæren, og så skulle jeg ha på meg en ny kjole, som jeg hadde kjøpt da. Og så denne nye jakka. Ja. Det ble jo ikke. Men det er Liv Wrap Cardigan av Sari Nordlund. Jeg har strikket den i unikt garn, som heter Mørk Rosegull. Og det er en sånn omslagsjakke. Ja, kjempefine. Ja, og så litt sånn korte, så passer til kjolen og ja. Mm-hmm. Fine farger. Ja, takk. Ja. Jeg er fornøyd. Det er første gang jeg har lagt på meg i dag. Ja. Hvordan har du gjort det med omslag? Ja. Ok. Jeg kan trikse litt. Ja, men det er sånn du må gjøre det. Ja. Så jeg strikker jo disse her, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skulle knytte dem, og så satte jeg bare en knapp her. Ja, hvorfor ikke? Ja, og så får vi se om de blir varende selv om jeg tar de av. Mm-hmm. Ja. Men denne har jeg lagt inn i samstrikken til Fortunas Year of Sari Nordlund. Stemme. Ja, de har et år med design av om hun er finske. Jeg lurer meg på om hun er det. Hun er finske, ja. Stemme. Mm-hmm. Ja. De hadde jo... et par sokker i den i fjor, i den der 12/21. Mm-hmm. Ja, du Sara Nordlund. Ja, for de begynte i august 2021, og så ferdig i august 2022. Ja. Så da kan en legge inn om det er et visst antall, eller bare legge inn ett, eller, ja. Så den er med der. Så det. Et ferdig prosjekt? Ja. Godt å få noe ferdig. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Du har strikket mye og fått noe ferdig du også, har jeg sett? Ja, jeg har det. Jeg må bare ha en opptram denne her boken, så jeg vet hva tid og hvem og hva. Ja, det første jeg var ferdig med var jo denne. Jeg var vel begynt på den, så vidt. Ja. Kanskje sist. Det er den Zipper, genser nummer 2. Ja. Jeg vet ikke om du får den fargen jeg med, en slags grønne. Så den strikker jeg i en tråd alpakkeull fra Sandnesgarn, og en tråd med Tilia fra Filcolana. Ja. Ja, og han ligger på Ravelry, og der ligger fargekoden også. Mm. Ja.
Du fikk noen spørsmål om garn, gjorde du det? Eller var det jeg som fikk det? Jeg fikk vel noen spørsmål i forhold til denne, kanskje. Ja. Og da svarte, jeg tror jeg svarte på hva jeg hadde brukt. Ja. Kjempefine. Ja. Så det blir julegave. Det er julegave, ja. Ja, så greit. Jeg har liksom vært litt etterfrem, skal det være børsteskale eller julegave? Men så nå har jeg bestemt meg, det blir nok julegave. Ja, ja, ja. For det er sånn greit pakke av et børste. Ja, ja da. Så nå var det den. Så den er vasket og tørket og ferget. Så. Ja. Det er greit. Jeg har ikke så mye sånn egentlig ferdig, men jeg ble jo ferdig med det månebølgesjal. Ja. Av hun, Marianne Glørstad hun heter, så det er alle strikket her i høst. Dette har jeg strikket i Kauni, EGJ heter det. Jeg har vært det og blokket litt, men jeg har ikke blokket ut disse her, det skal jeg skal gjøre på nytt sånn at de bølgene blir litt sånn. Ja. Sånn, du får tredd deg litt. Ja. Ja. Så jeg fikk jo et sånt, et grønt hjul, så jeg er veldig fornøyd med. Men jeg føler mitt ble litt annerledes fasong her oppe, så, men hvis jeg bretter det inn, ja, ja, så passer det til jakken din. Ja, så ble det ikke så galt. Nei. Så var jeg sånn, kjekt å strikke når det er kauni, og det skjer jo litt med farger. Ja, så, det er litt så spennende. Altså. Ja. Men jeg skal vaske det og blokke det en gang til, ja, har jeg tenkt. Og det er jo laget inn i UFO-samstrikken til Britt-strikken her, ja, som du har til er det 20. mars, ja, tror jeg det var. Ja. Mm-hmm. Det eneste kriteriet var at det var begynt før nyttår i år. Ja, eller var det 20. mars? Var det 20. Ja, jeg tror det var det, fordi at det skulle være de som er med på en trekning av en sånn påskekalender. Ja, stemmer. Ja. Mm-hmm. Ja. Stemmer. Så det? Ja. Ja, jeg har... Nå er jeg blitt ferdig med hverdagsjakker. Ja. Så nå er, og vet du hva, det frister jeg jo til å strikke mer med sånn regndull. Ja. Jeg klippte opp her. Jeg gjorde ingenting. Jeg sydde ingenting. Jeg bare tenkte, nå skal det stå til. Nå skal jeg teste dette her. Ja. For de sier jo at du kan bare klippe så lenge det er ren ull, så er det ubehandlet. Og det gjorde jeg. Klippte opp. Og tenkte, ok, og jeg sydde inn den kanten. Den ble så fin. Den sydde jeg inn, brettet sånn som det sto i oppskriften, og sydde den inn. Sydde du den med belegg. Hånd? Hæ? Sydde du den med hånd da? Ja, jeg sydde den inn med hånd. Jo ikke at du... Og så vasket jeg den på ølprogram. Og var gysla spente når jeg skulle ha maskinen. Der, jo, så fin. Ser ut som så enkelt. Ja, vet du hva? Bare det var verdt. Mm-hmm. Men så lett og god. Så nå, og den har jeg lagt inn i samstrikken til hybridstrikken her på pinneguri og hele året eller hva det er. Ja. Den går vel ut til juni. Ja. Ja. Så den har jeg lagt inn der. Pluss at jeg har lagt den inn i UFO-samstrikken, for den begynte jeg på i fjor høst. Ja, sånn skikkelig dobbeldipping. Ja. Åh, så fine, lekker. Ja, det er jo liksom fine nå til våren og her. Ja, så ja, på en t-skjort. Men hva gang var det det var igjen? Det var Holst Super Soft. Ja. Super Soft, ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Og der også står fargekodene, eller navnet på fargene, inne på Ravelry. Mm-hmm. Så er det noen som lurer, så går jeg inn på Karo, yes. Ja. Og der har jeg skrevet hva jeg har brukt i pinner, og jeg tror det er 3 og 3,5, eller 2,5 og 3. Mm. Det husker jeg ikke, men det står der inne. Ja. Mm-hmm. Så den, fornøyd. Mm. Det var jeg, altså. Og det, og jeg, det gikk ikke så mye, jeg tror hun vekte. Ja, det var, altså... Det var ikke mye, 200 og noe, tror jeg. Ja. Yes. Den var jeg jo ferdig med. Uh, 223 gram. Ja, sant, ingenting. Nei. Du kjenner ikke noen av på nei, en gang. Nei, du gjør ikke det. Så den var superlett. Ja. Ja, det var den. Ja. Nei,
jeg fikk bare sånn plutselig sånn litt behov for å strikke noe smått her. Det var da rett etter den siste podden. Så la jeg opp en regndråpe kyse av Britt Viken. Oi, den var stort. Ja, og den har jeg strikket i Sandnesgarn Merino, tynn Merino, bare en sånn rest jeg hadde. Så har jeg ikke bestemt meg om jeg skal flette sånne bånd her, eller om jeg skal kjøpe det som sløyfe, så jeg kan ha gjennom. Mm-hmm. Så derfor er ikke den kommet. Men hun, Britt Viken, hun hadde mønster inn på Revelry. Hun hadde masse sånn fint babystrikk. Ja, strikket av bestemor, tror jeg hun hette. Ja. Så det var en sånn liten ting. Og det var en rest, og jeg har fortsatt strikket i hua. Ja. Jeg vet jo ikke helt. Jeg har jo strikket en del av disse her. Ser jo på hun, eller på deg i hansker på landet, strikk på landet. Mm-hmm. Og disse her, hva som mange som strikker, disse her baker twine. Ja, det gjør, ja. Mm-hmm. Så tenkte jeg, det så jo litt sånn kjekt ut å prøve. Ja. Så da tenkte jeg, så hadde jeg en mor da, så hadde børsteg. Ja. Så tenkte jeg, da kan vi jo prøve det. De har jo alt. Ja, de har så, det er alltid sånn. Og så så jeg at du begynte å mangle, eller du begynte å slippes litt. Ja. Altid kjekk med noen nye ja, sånne, tynt opp litt. Ja. Så da strikket jeg to, eller var det tre par. Jeg strikket til henne. Oi. Ja, de var kjeppstrikket. Var det det? Hadde jeg rester av, det var vel mandarin petit. Jeg brukte to tråder, det gikk jo så fort, og så nå har jeg strikket et par til. Til gavekassen da. Ja, sant. Men jeg har strikket de litt mindre enn det står i mønsteret. Så tykker de var. Ja, jeg la opp. Men det var det dobbelt, du sa eller tre dobbelt? Dobbelt. Dobbelt, ja. For det er noe som tar trippel opp. Ja da, da blir det jo veldig tjukke. Ja. Men jeg synes liksom de er studige. Ja. Ja. Ja da, og du kan ta i noe varmt her uten å brenne deg. Og så jeg, til mor min så strikket jeg, da var det en sånn rad til, og det, det er jo etter mønsteret. Da skal du legge 42 masker. Mm-hmm. Jeg la opp 32, for jeg synes de ble veldig store de andre. Ja, nettopp. Ja, disse her var så passelige. Ja, koselige altså. Kjekke å strikke. Ja, jeg må inn og prøve det en gang, for jeg har jo sittet på alle som har strikket de. Ja, jeg tenkte nå, må jeg prøve meg. Ja. Så da har jeg strikket litt sånt. Mm-hmm. Blir kvittet litt sånn rester da. Ja. Ja, må bruke opp litt rester nå før jeg skal den store aprilmånen. Ja, ja, ja. Å ja, april, ja. Ja. Jeg velger meg april. Ja. Jeg har jo hatt skikkelig, altså, oppleggssjuke, eller glede, eller helst glede hadde vært som jeg. Ja. For jeg har liksom suttet, og så har jeg jo garnet. Og så har jeg suttet, jeg lurer på om de hadde vært fint med det. Ja, det kan jeg strikke. Mm. Og så, mens jeg tenker at det kan være fint, jeg må bare prøve. Jeg må teste det. Og så det jeg har lagt opp mye, men så hadde jeg noen garn liggende fra Alafos Lopi. Ja. Sånn islandskarn. Vi strikket en genser til mannen min i fjor, og så hadde jeg tenkt at jeg skulle strikke til den eldste sønnen min, som har børsdag nå i mars. Ja. Så jeg la opp og begynte å strikke, og så tok jeg den Vilmax-boka, og tok noen masker, og så trikset jeg litt med mønster, men ja. Og det var ikke, altså, jeg fant ut at jeg synes det er for tjukt garn, tjukke pinner, det er tungt. Ja. Jeg ble sliten av å strikke, det var ingen på en måte glede, men det gikk jo fort. Ja. Så vi brukte 5 dager. Oi! Og så da, vet du, så skulle han få han. Vi skulle jo feire børsdag til liksom, det var 8 stykker i familien som feirte i helga. Og så skulle han få han. Så tok jeg, han er ganske høy. Så jeg strikket han i large. Og lengden XL da. Men en gang han tok han på han og tenkte, det er noe feil. Mm. Så så jeg liksom, litt trang. Ja, liksom, jeg skal være, kjente jeg bare, stakkars! Nei, så det som var da, at fra armen og opp, så var det
tydeligvis for langt. For at armen hang litt ned, og da, når du får de fergene, de barna der, så føltes det litt stramt når han fikk, sant? Og så tenkte jeg, ja, da får jeg gjerne rekke opp, og så, så drog jeg genseren opp, så jeg følte, ja, det føltes greit ut. Ja. Og så drog jeg det opp, ja, så ble jeg liksom, begynte ikke å rekke opp med en gang. Ja. Men nå har jeg et problem, for jeg vet ikke hvordan jeg skal se her, sant? Oi! Og tøffe genser, og han likte han jo. Men! Han skal ikke være lenger enn sånn, men det er jo alt for hvitt. Sant? Ja. Så enten så må jeg ned, og så må jeg felle mer. For jeg kan ikke felle til halsen, da blir det vel bobler rundt det. Ja, det har vel kanskje litt lett for oss å bli det. Oh. Ja. Og så, det gikk jo fort, så jeg kan jo bare, men akkurat, jeg kjente at jeg vet ikke om jeg har lyst til å strikke den igjen, men det var, men hvor mye har du rekt opp da? Ja, siden han er så vinget? Ja, det er ganske mye. Ja. Så egentlig så var det felt en del ja, i det som du ja, har rekt opp? Ja, det var nok det, men jeg brukte jo oppskrifter på en genser som jeg strikket i fjor, og var jo sammen med maske, altså strikkefastheten og sånn, men det var et eller annet, sånn at det... Ja. Og så er det når du får det der mønsteret, så får du litt sånn straming. Så jeg tar imot gode tips på hvordan jeg kan løse dette. Det er vel det heteste tipset å rekke opp. Ja, eller rekke opp mønster også, og ta det derifra, og så strikke mønster, og så felle litt oftere. Felle oftere, ja. Ja. Det er for å se. Men akkurat nå tror jeg at, ja, han var jo tøff, og så kan du si, jeg hadde, det grønne garnet hadde jo liggende, så, så var det rester den, så det ble jo litt sånn, ja. Så jeg var nå så fornøyd, det tok han på meg selv, og jeg synes dette, men jeg så jo, det er ikke kjekt å gi noe når du ikke er helt 100% nei, for det, da blir det ikke brukt heller. Nei, det gjør ikke det. Neida. Så det er ferdigt, og så er det opprett igjen. Ja. Men sånn er det, du må regne med litt sånn. Ja da, det er på aksiden det. Ja, det er på aksiden. Ja. Men så lærer en jo også, har det. En gjør jo det. Ja. Selv om det er kjedelig. Ja, jeg kjente, men jeg måtte rekke opp med en gang, og så tenkte jeg, du kan jeg bare ta så strikke den ensfarge opp, og så lage litt sånn høyere hals, men det gikk jo ikke, jeg så jo det at det ble alt for hvitt. Ja. Så da, får vi se. Ja da, det er ikke alltid så enkelt å få det fint da, når det er så, altså du har rekt opp en del, og det har vært en del fellinger, så blir det, ja. Neida, men det skal være behagelig. Så sånn er det. Sånn er det, ja. Ja, du har vel noe mer, du? Ja, jeg har litt... Ja, siste gang så var jeg jo begynt på disse. Vinterengsokker. Hvordan det heter? Forskylda på korona. Ja, opp, ja, sant. Ja, vinterengsokkerne. Så de fikk jeg jo lagt inn i samstrikken til Gennis englestrikk. Ja. For det hadde hun åpnet for. Ja, ja hun hadde så. Ja. Ja, sitt også, da hadde hun masse sokker der. Så det var kjekke strikker. Ja, kjempe kjekke. Ja. Og det var da garn i den Christmas Surprise fra Fortuna. Ja, var det det mønster som lå oppe i pakken? Ja, for de pleier å ha det. Det er så kjekt. Ja. Så det, ja da. Så litt sokker ble det. Ja. Så da var det jo igjen, som samstrikk. Ja da. Jeg har jo som sagt lagt opp en del, og sånn noe, og så ser jeg også. Jeg tenker ikke på samstrikk. Nei. Men hvis jeg til liksom, åja, var det noe? Plutselig ser jeg på en podcast, og det var jeg sånn, den kan jeg jo egentlig legge en del. Så, og det er jo sånn som når meg og du skulle jo reise, og hun Cecilie da, skulle reise til Sørfylket på treff. Så ble ikke det, så da måtte jeg inn på Fortunas, garnbutikken, nettbutikken der da, og handle litt. Litt trøstehandling. Trøstehandling. Ja. Så da, du har jo snakket så varmt om dette her dekogarnet, og det har jeg jo tenkt jeg skulle kjøpe. Jeg hadde jo tenkt jeg skulle vente til jeg kom der til, men nå klarte jeg ikke å kjøre. Så jeg har jo da strikket disse her, og så alle
Adle, jeg føler adelstrykket de. Og det er disse her tjokk perleribbsokk. Mønster til han Reidar Pettersen. Ja, strikke bak om nulltida. Ja, ja, ja. Mm. Så dette er Fortunas dekogarn. Ja. Jeg husker ikke hvilken farge det var. Sølv i hvert fall den lyse. Og så lurer på om det var noe sånn husmannsplass eller noe annet den heter. Ja, veldig kjekke og så strikker. Og det er jo hun, frøken K, har en samstrikk på den, tror jeg. Ja, stemmer. Hun har den samstrikken, ja. Og den går vel også ut 15. mars eller ja, noe ja, sånt, ja, tror jeg. Ja. Mm-hmm. Så de ble jo ferdige. Ja. Mm-hmm. Fine. Ja. Ja. Ja, det er kjekt det garnet der altså. Ja, jeg skal strikke flere sokker, om det blir disse eller noen andre, det får jeg se. Ja. Mm-hmm. Ja. Ja. Nå har, skal vi se, jeg kan jo en sokkeblokker her, jeg vet du. Ja, da, jeg, du har. Ja, jo da, skal vi se. Jeg har også strikket deg, tjokk perlerib sokker. Dette er faktisk det tredje paret jeg har strikket. Ja, for jeg har en svigersønn, eller jeg har. Ja, det er det. Jeg hadde bursdag i slutten av januar, så han strikket jeg et par til. Og så har jeg strikket enda et par. Ja, det er vel kanskje bare det er to par jeg har strikket. Ja. Og begge har jeg lagt inn i denne her samstrikken til frøken K. Mm-hmm. Fine. Altså. Ja da, de er fine. Og de er også strikket i Fortuna sitt dekogarn. Og dette er da vanlig ufarget. Den hvite, og så det andre er kobber. Kobber, ja. Mm-hmm. Jeg har strikket, og det andre som jeg strikket til han, de strikket jeg i sånn... Jeg lurer meg på om det var i Slippers Café. Åja. Ja. Og sånn lys da. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. Ja, det er kjekt. Når jeg var inne så var det jo litt utselt. Men jeg kjøpte jo de to. Og så kjøpte jeg jo denne som heter Plommetre. Mm-hmm. Og så denne som heter Tronlige, er det det? Tronka. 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 Tronka, ja. Fine lilla farger. Ja, kjempefine. Mm. Mm. Ja. Ja. Ja, har du mer farger? Ja, jeg kan, siden du har det der, så kan jeg i tillegg til det da, den har jeg jo ja, nøst opp da, det er den ufarget. Ja. Mm-hmm. Ja, den har jeg bare nøst opp. Mm-hmm. Så har jeg en skatt her da. Mm-hmm. Jeg så jo på gang butikken for Tuna sin siste podcast. Mm-hmm. Da hadde du Ellen ruddet masse, at du hadde ruddet vekk og fant ikke oppskriften på den. Åh, altså rett. Nei. Ja. Nå har jeg en. Så nå har du den. Jeg har en. Jeg kjøpte to sånne. Jeg strikket enda et par da, til hans svigersønnen min, og det tror jeg hadde ferdig sist. Det var i Pyrit. Ja. Da strikket jeg i den fargen. Ja. Og den er så fine. Så jeg håper jo at hun finner ut av det. Mm-hmm. Også den jaspis, i tillegg til de kobber og... Ja, fine. Ja, de er fine. Det blir noen sokker da. Mm-hmm. Ja. Ja, det var ikke det. Ja. Mm-hmm. Så da bare, jeg har ikke mer ferdig til. Nei, da skal jeg bare ta det jeg har. Kjør på. jeg har begynt da med... Tenk hvert år, men nå har jeg bare hoppet i det. Å strikke sånne nisseluer til barnebarn. Ja. Sånn at de kan være klar til adventen begynner. De er jo så kjekke å strikke. Ja, jeg har strikket sånne. Så da har jeg strikket. Ja, den strikker jeg god, vet du. Ja, det er til Selma. Å, så koselig. Så bestilte jeg jo en del ting da ifra, men det kan jeg jo komme til. Ja. Det er jo ifra Terjes mynt, dette her da. Ja. Stilig. Så kjekt når de har det med seg i barn, og det er på noen arrangement, og det er flere som har sånne huer. Ja, og jeg tenkte jo at nå blir det jo en del som får like nisseluer. Ja, det er jo også kommet de... Ja, det eneste sånn som denne her til Selma da, det er jo nissejentelua, og den er da hjerter på fremme der. Så den er jo litt, og der er da navnet, så
så det er en dusk på. Mm. Og den har jeg bare, er bare sånn som du. Ja, ja, de er så kjekke. Ja. Ja. Fine, vet du. Så da er det den, og så er det jo da, har jeg til Kasper, det er broren. Ja. Og det er jo guttevarianten, nisseguttelue. Ja. Så den er sånn. Ja, Kasper, ja. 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 Og så er det til Philip. Åh. Sånn. Så da er det tre sånne da, som er ferdige. Og hvor mange? Det blir 7. Jeg skal strikke. Skal du strikke 7? Ja. Mm. Det skal jeg. Ja. Men da er du snart halvveis. Ja. Hm. Snart. Snart. Så det er deg. Gruppa nå. Det var det. Og så er det siste ferdig prosjektet da. Så har du gestoen. Så det er jo dette her Siggy-sjalet mitt da. Åh, det ja. Ja, oh, det er så fint det ble. Ja. Så det er jo blokker og raske. Og det har jeg da strikket i Fortuna sitt sokkegarn, Gjørdes. Hvordan ser du det? Oh, ja. Nei, det er fint. Det er jo ligge på Revelry. Ja. Mm. Fine farger. Jeg har sett det mange som har strikket i det, Gjørdes. Ja, veldig fint. Var det kjekke strikker? Ja, det var det. Ja. Litt sånn, jeg måtte tenke litt når jeg strikket det lace-mønsteret, men det var helt enkelt. Det var bare jeg som rotet litt av og til. Ja, ja. Ja. og så når jeg blokket det, så brukte jeg blokkeveier for første gang. Og prøvde det. Ja. Så jeg, det gikk fint. Ja, det gikk kjempefint, så det var kjekt. Ja. Så det har jeg lagt inn i UFO sandstrikken det også, det er hybridstrikken her. Det begynte jeg opp på i fjor høst. Ja. Kjekt. Det er litt sånn godt når du gjør ferdig ting som lugger litt. Og... Ja da. Så det er ferdige ting. Ja, men vi har nå vært produktive. Ja, jeg må jo si det. Har vært litt strikketid. Ja, altså det er jo et resultat av at jeg er for tida sykemeldt. Og at korona var, lå vel nede en dag på grunn av korona, men ellers har jeg vært sånn tålig greier. At du kan strikke igjen. Ja, ja, ja. Så var det ganske syk hvis jeg ikke klarer det. Så... Ja, men det er bra. Ja. Men det er jo godt å ha det strikketøyet når en er mye hjemme og har tid også. Mm-hmm. Og jeg tenker, altså hadde jeg ikke hatt strikketøy, så tror jeg jeg hadde klikket av og vært hjemme og sånt. Ja, sant. Ja, du kan bli strikket av det. Ja, rett og slett. Ja. Ja. Ja, men har du også hatt litt sånn oppleggsjuka? Ja, absolutt. Den traff meg som, skikkelig. Ja, ja, meg også. Skikkelig oppleggsbonanse. Ja. Ja. Skal vi se. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne heller. Nei. For jeg har jo nå, jeg har jo ting som, ja, det kan jeg begynne med. Det er, jeg tror det siste jeg la opp til var i forrige veka. Da fant jeg ut at jeg skulle strikke en litt sånn tjukkere genser til en av barnebarnet mitt. Mm-hmm. Og så var jeg inne på en sånn gammel Sandnes-mønster. Så er det den der, det blir kjent, men det er i hvert fall stjernegenser heter den. Shit, ja. Ja, og det er fra et sånn et gammelt hefte til fjells, 06, hva er det hette, jeg skal skrive den opp her, 0611 til fjells, og det er gratis inn på Sandnesgarn. Og så tenkte jeg, har det grønt? Så driver de jo gard, disse her familien her. Og så kjøpte jeg... Å nei, så fint! Ja, så det er... Jeg i stedet for smart, og så har jeg brukt karisma. Ja. Ja. Og så i en sånn grønn farge, mannen min sa, åh, i sånn felleskjøpfarge. Det må nesten være det. Og så det gikk fort å strikke, så ærmene er klar, og så skal jeg strikke opp, og så blir det det mønsteret da. Ja. Så, for det var liksom, ja det kan jeg jo strikke, nei jeg måtte bare med en gang se hvordan det ble. Det ble kjempefint. Ja, takk. Jeg tror jeg har lagt inn fargenummer sånn på Revelry. Ja. Så, ja. Det var det. Etter det. Ja. Jeg kan jo begynne med denne da. Jeg
Jeg har lenge tenkt strekke meg love note. Ja. Og så hadde jeg noe garn da ifra, hva skal jeg strikke det i? Mm-hmm. Og så hadde jeg jo kjøpt her i Sopar da, på strikkeburet. Åja. Oh, sånn verbit, altså det er da ja. Håndfarge fra verbit. Og den ene hette Tove Strøm, det er huset driver strikkeburet da, så ja. Har fått det senest. Ja, sin egen farge, så stilig. Og den andre her er et rett og slett garn i inter. Garn i inter, ja. Så tok jeg de to da. Og det måtte jo være fra lager da. Ja, ja. Så da har jeg fått strikket. Nei, se hvor fint det ble da. Ja. Så ble det sånn, ja. Nei, den love note har jeg jo kjøpt mønsteret. Ja. Jeg strikket inn til huset her. Men, ja, det husker jeg. Ja, og så tenkte jeg. Å, så fint. Ja. Det er jo tjukke pinner, og det er jo går sant, fort. Kjenner, ja, det går fort, men du blir litt sånn trøtt på en annen måte. Så jeg skal vel ta opp litt her, tror jeg, og strikke. Ja, men du skal ha lange armer? Ja, jeg... Siden det er litt sånn ull og ja, litt varm, så er det greit å ha. Jeg tenkte det, ja, at jeg skal ha det. Mm. Ja, det var fine, kjempefine. Så det var jo spennende. Så ja, det er sånn håndfarger, for du vet liksom ikke helt, jeg har ikke alternert, altså. Jeg bare tar det sånn. Ja, sånn gjør jeg også. Ja. Jeg tenker det. For meg, jeg snakker for meg, er det litt av skjermen. Ja. Så det blir litt sånn som vi kaller for pulling, det gjør ingenting. Nei da, det gjør ingenting. Nei, det er så fint garn at det... Det var den, og det er da den der med love note, jeg fra Tinkenny. Mm-hmm. Er ikke det? Jo. Jo. Det er en sånn populær genser, og du kan strikke den i all slags ja, garnvarianter, og det blir og er, forskjellige uttrykk. Ja, det gjør det. Mm. Og den er altså ifra spebarnet opp til ja, kjempestore, så det er det for noen og en hver. Mm. Det var den. Ja. Ja. Nei, jeg må se om jeg finner den neste her. Det var ikke den. Her var det. Jeg satt og så på en strikkepodcast. Og hva er det han heter? Jeg har jo nevnt han før. Det er to voksne damer fra Sverige. Det er Garnkjærleik, eller Garnherland, eller noe sånt. Og så satt jeg og oppsummerte litt året. Og så viste de Huveina da, en som liksom, det var jo favoritten. Mm-hmm. Det kan jeg jo først vise her, for det er en genser som heter Flora Trøya fra Hu Erika Åberg. Oi, ja. Det er den. Den var fin. Ja, og den hadde hun strikket i litt sånn, litt sånn melert lysgrå mm-hmm, et mønster. Tenkte jeg, det skulle jeg gå. Så fant jeg ikke garn til det. Mm. Og så hadde jeg så lyst og så begynne, og så tenkte jeg, nå ser jeg hva jeg har. Og så ble det litt eksperimentell. Ja, men det kan bli veldig spennende. Ja, og det ble det. Ja. Så jeg fant Trollfjord sokk, altså Fjord Fibers. Ja. Nektar heter det. Med sånn skikkelig sånn gult, en sånn vår. Ja. Og så hadde jeg også et Fjord Fiber garn da, som Ova sånn håndfarger, og det hette Lakeside Walk. Og da ble nok ikke den kontrasten sånn, altså han ble nesten ikke kontrast. Men den ble sånt. Jeg ble jo ikke ferdig da. Så du ser mønsteret syns veldig dårlig i forhold til, ja. Men tenk, det gir jo ingenting. Nei. Ja, det var lett strikket, og... Men når du har sånne lyse farger, så ja, er det ikke... Altså, så gjør trenger det ikke noe om kontrasten ikke er sånn kjempe... Nei, det var det jeg fant, du kan være litt duse. Ja. Så det er jo ikke bare full fart, så nå skal jeg strikke armene. Ja. Så blir den jo sånn lett og god rekning med. Ja. Men det var jo så kjapp å strikke og kjekke, så jeg skal... Jeg har, ja, den er så kjekke. Jeg har faktisk bestilt garn, så jeg skal ha den i sånn lyskrog. Ja. Da blir den litt annen. Mm. Wow, kjempefin da. Ja, jeg har liksom suttet og sittet på den. Jeg har ikke helt bestemt meg om jeg synes det er helt. Nei, det blir ikke helt enig. Men det vokser litt på meg, så jeg...
Jeg tror at... Du har det sikkert litt sånn som jeg hadde med jakker. Mm-hmm. Ja, ja. Ja, at jeg... Ja. Ja, men så tenker jeg, jo, så blir det litt tøft. Og så tenker jeg, ja, det kan godt være at dette blir en genser som jeg kommer til å bruke mye. Ja. Og så er det jo gult, og så satt jeg der og sa, ja, hvis jeg blir ferdig da, før børsdagen min i april. 15. Ja. April var det faktisk. Så er det Gunny Englestrik har gult er kult. Ja. Du har masse samstrikker hun, og fant det ut. Ja. Så kjekt. Ja. Ja. Mm. Ja. Neida, så det, hvis jeg strikker på den, så blir jeg nok fort ferdig. Men det er som sagt, mye kjent å strikke på. Ja, det er jo så mye kjent. Mm. Men hva fine veske er det du har med deg? Ja, det var jo en som jeg kjøpte på Kartlia ja, Hobby. Og det er nok hun Janne Vie som har sydd. Mm-hmm. Ja. Tøffe, liksom... grovt sånn ja. Canvas eller bom, jeg vet ikke hva. Han er veldig fin. Ja, ja, han var det. Mm-hmm. Mm. Ja. Ja. Så sånn var det. Ja. Da skal vi se. Jeg glemte jo snell. Det kan jeg jo ta nå da. Den veska jeg har da. Det er jo fra hun. Annelise. Quilt. Ja. Sikkert. Ja. Veldig fornøyd med meg. Så det det så holder jeg på med. Ja. Da var vi klar for oppi alt dette her uvær og surt og vind og alt det. Nå er det, det ganske vanlig ut i dag. Ja, nå er det sol og fint. Så la jeg rett og slett opp til sommerflirt. Å oh, ja, så deilig. Den det er jo rett av tid å strikke ja. Det på nå. Så da er jeg kommet til å ha fått delt av, ja, jeg strikker den vanlig, men det er ikke noe sånn, det skal ikke være noe. Enkeltråd. Ja, enkeltråd. Og dette her er da den, det garnet fra Garnfene, to rette en vrei. Ja, så det blir noe vel. Men hva er det hun kjøpte jo den? Så jeg også har lyst på den, ja. Men kjekt. Ja, det var kjekk mønster. Det var det, ja. Ja, ja, ja. Og så ble jeg liksom, jeg får ikke den over hovedet. Har du testet? Ja, jeg har det. For det sto i mønster at når du hadde strikket så langt, så var det lurt å prøve. Om du ville få på mønster, eller den der lace-mønster, så kan du strikke en velgfri del. Ja, så jeg tok strikket den jeg da. Ja. Mm-hmm. Og så når du hadde strikket det, så kunne du prøve den en gang til for å se, så det gjorde jeg. Ja. Den, men hvem er det som har designet det mest? Dette er Jill Carina. Mm, ja, hun heter vel bare Jill Carina på Instagram. Ja. Og masse fine ja. Møster. Ja, så den, ja, den var lekker. Ja. Oh. Mm-hmm. Du liksom den der love note til denne var litt sånn, ja. Noen is, tenker jeg på. Ja, ja så det. Skal vi se om jeg ikke har... Ja, den er jo. Ja. Sånn. Oi. Mm. Ja. Kjempefine. Ja, den står på liste med jo. Ja. Den anbefales. Mm-hmm. Ja. Og den har jeg i en påse fra hun. Fra Garia Bergin her på Høygesund. Ja, ja, ja. Den hun som har sydd denne. Ja. Mm. Ja. Det var den. Mm-hmm. Ja. Ja, og så skal vi se her om det er... Jeg tror at jeg tror ikke jeg hadde begynt med Ankers cardigan siste gang. Nei, du snakket vel kanskje om ja. Det som plan. Mm-hmm. Så der har jeg da lagt opp i Rauma Finull. En blå, hva er det han hette da? Skal vi se om jeg har, jo, 4123. Den var fin da. Ja, litt sånn, ja, litt sånn litt dongeri sånn... jeans, eller litt svart, ja, svart igjen nå, ja. Ja. Mm-hmm. Så nå er jeg kommet, nå skal jeg bare dele av til armene. Så det var, du strikker etter frem, og så strikker du jo denne her kanten med det samme. Ja. Så det er jo ingen montering, så det er jo bare altså... Fantastisk. Ja, Tesla tror jeg. Så den går unna. Ja. Mm. Oh. Ja.
Så, ja, så der var det jo en samstrikt til frøken K. Jeg vet ikke om jeg rekker den der, men jeg stresser ikke med det. Nei. Men gjør jeg det så lenge inn. Ja, ja, for jeg satt og tenkte på det, det var nok så hadde satt strikt på det. Ja, det er jo den. Ja, jeg så, jeg lå meg på om det var hun Nina eller en glade tråd, så hadde lagt opp til en sånn ankerskalgan i en sånn basisfarge. Ja. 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 Mm. Så det... Ja. Det var den. Då ska vi se. Då har jag något nytt här. Då har jag lagt upp några nya saker. Ja, ja, du är skicklig sockerstrikare. Ja, det är så många som lika och goda saker och de sliter saker och ja. Och då okej. Och det har jag denna gången en sockande pirett. Nej, måste checka och sträcka. Det är hur Marit i Fortuna som har beställt. Det är mönster av Rego köpt sig lite på om ett det jag köpte på. Ja. Ja. Och detta här då är då garn DK sockergarn. I det är den där gruvarbetarna Hanna och Marianne. Ja, och det vant jeg jo. Ja, det var sånn det, ekstra, ja. Ja. Så da, og tøffe farger, ja, det var altså. Det. Ja. Så fant jeg ut at, ok, det tar jeg den. Ja. Og det sto mellom disse og de der med til han Reidar. Mm-hmm. Ja. Og så tenkte jeg, de var så kjekke og så strikket disse her også, synes jeg. Ja, nettopp. Ja. Så de er på. Det er jo en sånn sekk fra hun. Sekk, ja, nå hører du. Veska fra hun Annelise. Og ja. Fint stoff inni. Ja. Og sånn. Ja. Jeg hadde jo en her jeg øppet på når dette fallet. Jeg husker ikke om det var prosjektvesker, eller om det var lavel. Oh, beklager. Ja, det stod ikke nok på den heller. Ja, men vi er bare fine, fine og så kraftige liksom, og ja da, så den ja. Jeg lurer meg på om jeg hadde startet siste gang på den krokusjakken. Ja, jeg lurer meg på om du akkurat hadde ja, så vidt lagt opp, eller ja. Mm-hmm. Ja, du hadde. For den har jeg også lenge siden kjøpte det mønsteret, og tenkte jeg skulle strikke, og så la jeg opp i en sånn finull, naturfarge. Og så har jeg faktisk, det er jo mønster på framstykkene og bakstykket. Og så er det jo litt sånne økninger, ja. Og så er det på rang, men det er jo kjekt, men jeg kan liksom ikke når jeg sitter og ser på fjernsyn eller noe. Så jeg har ikke kommet så himla langt. Nei, det er sånn at du må liksom sitte her for deg selv, uten noe. Mm. Men, men det var kjekt. Og her også strikker jeg den, den kanten. Ja. Og det er hun Wenche Roald, som har dette mønster, så tenker jeg sånn, skikkelig sånn. Det er jo fine den jakka der. Så det er vel hun Inghild i ja, to rettemmer som har vel den, jeg er så glad i den. Og, ja. Så, hun er kjempefin. Ja. Så det. Ja. Og det var hun, denne her var også en sånn fin påse. Det gode livet her, her og nå. Husk å nyte det med et strikketøy. Jeg vet du har sagt det ja, før. Ja, jeg har det. Så, om det er prosjektpåser eller lavendel. Ja, det er en av de to. En av de, beklager. Ja. Ja, og den kokosjakken, ja, det er... Vet du sikkert hvis det er... Det var bare mønster på her. Ja. Ja, det er i hvert fall kjempefin den kokosjakken. Kjekk å strekke når jeg får det for meg. Ja. Så det. Ja, da har vi... Oh, jeg må bøye meg litt ned her. Jeg må ta den litt nærmere. Oh. Da kan jeg jo ta dette, så jeg må holde på med. Ja, det er jo da den... Ja, den... Ja, påbegynt der. Nye. Ja. Ja, nytt par.
med sånn Baker Twines. De var kjekke å strikke, og veldig kjapt strikke. Og så er det så kjekt når det minker i resten av garnet. Ja. Det, ja, her har jeg faktisk, disse to har jeg faktisk kjøpt nye, for jeg fikk ikke nok, så da måtte jeg. Ja, ja, men det er sant. Ja, sant for er å strikke av rester, så må du av og til spe på med litt. Nei. Og det er jo gøy i veska fra hun, fra Garia. Mm-hmm. Ja, Mumin. Ja, Mumin. Så det er den. Ja. Etter siste gang, jeg tror det var det, jeg tror ikke jeg hadde startet før, så ble jeg jo litt inspirert av deg da. Oi. Jeg hadde alt det sokka, ja. Og så hadde jeg jo dette her, så det puster oss rundt ut, det har jeg ikke snikket noe særlig til. Men det er disse her sokkene som Ellen har designet, som heter Verkesokker. Verkesokker. Det er Marit. Marit er det, ja. Marit Bergsrønning. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. De er så kjekke å strikke. Ja, de er så fine. Ja, og dette har jeg da lagt opp og begynt på i et garn fra Østerbybull, som er tynn lab med bling, heter det. Og det er pink. Det glittrer veldig. Ja, ja, ja. Ja, da, så jeg begynte da å strikke, og så, nei, så lagde de fra meg, og så fant jeg ut, å ja, jeg har jo mer sånn trollfjordsokker, det var jo det som sto i mønsteren. Mm-hmm. Så da la jeg opp. La jeg opp bare for å se da. Ja. Her. I det. Fjordfibers. Ja. Og så når jeg var kommet etter da, det var da jeg fant ut at, nei, det garnet skal jeg inn og bruke i den genseren, ja. Ja. men det kan godt være at jeg har nok. Ja, så da ser jeg, og så har jeg en rest til meg. Men vi får se. Ja. Ble litt sånn sokker påbegynt da. For dette er kjekt å strikke, og det er godt garn å strikke med. Ja, men det var jo fint det da. Ja, det var det. Skikkelig masse. Ja. Bling. Ja, ja, ja. Så vet du, jeg ser litt det. Mm-hmm. Ja, ja. Altså, kjempefint. Hun, Ustabegulja. Ja. Hun har så fint da. Mhm. Det var det. Og det var igjen sånn en påse som jeg kjøpte på søstrene Grene. Åh, kjøte! Ja, kostet noe sånn... Sikkert ikke så mye. Nei. Kan det være 40, 50, ja. 60 kroner kanskje. Ja. Passet til sånne sokkepar. Ja, kjekk med sånne små påser også. Mm. Ja. Og den påsen, den vant jeg. Oi! Den har hun... Hun godt gammeldags håndarbeid, hun gjorde den. Hun har sydd den. Uh-huh. Så vant jeg, ja det er sikkert et år siden, i en slags trekning. Ja. Mm. Kjekt. Kjekt å vinne. Ja. Skal vi se, da har jeg, ja. Jeg kan jo, dette her er da fra hun plustre. Ja. Den kjøpte jeg faktisk på Rauma i Åndalsnes i sommer, da ja. Var det. Selge deg? Ja, de hadde et samarbeid. Ja, her var dette. Her var den hua. Ja. Så her er en nisse hua til påbegynt. Ja. Ja. Hva større så strikker du til de små? Er det variert? Ja, altså det, i mønster står det 4 år, og så 6 til 8 år, og så 10 til 12. Ja. Så jeg har strikket 6 til 8 år, og så har jeg strikket de litt lengre enn det står. Ja. For... Det skal være litt lange da. Ja. Det her minste på snart 2 år, der har jeg strikket 4 år. Mm-hmm. Men ellers er det samme. Så er det rene jeg skal strikke i 10 til 12 år. Men er det merino eller tynn merino? Nei, dette er merino, ja. Ja. Det er noe ting å si. Ja. Det er merino fra Sandnesgarn. Og de ligger inne på Ravelry med fargekoder. Hva jeg har strikket, hvor mye lengre jeg har strikket de. Ja, litt inntil. Ja. Mm. Ja. Så greit. Mm-hmm. Ja. Så det, og de er jo kjempefine. Og jeg synes faktisk at de er, selv om de er litt lange, så når du har strikket, de skal strikke så langt ifra der du begynner med mønsteret, mm-hmm. til du begynner å felle. Ja. Så, men så går det fort da. Ja, minkene, det er veldig kjekt. Så det er designer, er Frøydus Gradum. Ja. Kjempekjekke. Jeg hadde jo da den dagen vi skulle ha vært i Stavanger,
så tok jeg meg en tur bare liksom rett bort i gata her. Mm-hmm. På Ekstrand. Det handler om mat. Ja. Og der hadde de garn. Og vi skulle jo på Svennesgarn og forskjellige. Altså, ja, de hadde jo ikke. Så du bare kjøpte og ville prøve et garn, og så strikket noen sånn babygreier til en sånn gavekasse. Ja. Og dette er da regndråperumper av det samme designeren som Britt Viken laget av bestemor. Så den der kysa. Ja. Så her er et sånn sett da, med kysa, rumper og jakka. Veldig så fint. Ja. Og så jeg strikket den. Sånn, det gikk jo så fort. Så, men den har bare lugget nå. Og det strikket i mjuk. Fra er det Gjestland, tror jeg. Spire Baby Merino. Ja. Mjuk, jeg vet ikke hvem egentlig. Det er Co-op, står det her. House of Yarn. Ja. Mm. Mm. Og godt å strikke. Ja. Mm. Så det. Det var jo så jo fint. Å ja, det var jo riktig godt. Ja. Ja. Og det er vel sånn superlosj. Det er nok det. Strikke det, men det er greit nok. Det er baby sånn. Baby er det kanskje greit praktisk. Det er praktisk i hvert fall. Ja. Mm-hmm. Og denne baggen er, kjøpte jeg ned på noe som heter Nabohjørnet nede i byen. Og det er sånn samarbeid mellom Frelsesarmeen og innsatt i fengselet. Så det syr. Ja, den var fin. Ja, det er litt tøffe. Ja. Litt sånn kilter, eller hva det kalles. Ja. Mm. Ja. Jeg tror ikke jeg har lagt dere til mer, men jeg har jo andre prosjekter også, da. Men. Ja, da, ja, dette her er, da jeg begynte på zipper, nummer tre. Nummer tre. Ja, da jeg begynte på den største, så jeg gikk i rette damestørrelsen, og nå er det da, er det 10-12 år, tror jeg. Nå, jeg holder på med halsen, og den skal strikkes, har lagt opp på Junie Magic Castle. Det er derfor det henger en pinne til her da. Ja. Så når jeg kommer opp da, så skal den brettes, og så skal det strikkes det i masker fra kvar. Ja. Så får du den doble halsen. Ja, mm. Og så, her skal det bare strikkes det egentlig, det er en rett og en vrang. Men jeg synes egentlig at det er sånn vridde rett vrang, og det er så fint, og så sitter det er litt mer hold i. Mm. Så her, og når jeg strikker etter frem, så blir det jo at på ene siden så strikker jeg vridd rett og vrang, og på andre så er det vridd vrang og rett. Ja. Mm. Så da får jeg. Ja, så. Kjempefint. Mm. Har du begynt? Ja, ja da. Det er noe godt med det, altså. Ja da. Ja, det har du jo. Ja, det har jeg. Ja. Jeg, som sagt, jeg har jo lagt opp litt og blitt litt ferdiger, men så har jeg jo strikket litt på sånne som jeg har. Sånn som den vinterreng da. Ja! Så garn jeg kjøpte når jeg var på garnbutikken for turen i sommer. Mm-hmm. Jameson & Smith. Mm-hmm. Og det mønsteret til Ellenbergspanning. Vinterreng. Ja. Så jeg har jo strikket ferdig mønsteret, og jeg er kommet litt ned på bolen. Men jeg tror ikke rekker samstrikken til hun. Gunnis engelstrikk. Var den ferdig god, kanskje? Var den i januar? Nei, gikk den ute? Jeg tror den gikk ut, var det ut april? Ja, da kan det jo være. Ut mars? Ja. Ut mars, kanskje? Jeg tenker, det hadde jo vært litt kjekt å få den ferdige teksko opp til fortunen min, for sånn. Det. Plutselig så har jeg lyst til å strikke sommertopper, hvis det begynner å bli litt vår. Ja, ja. Og det er så kjekt. Sommertopper er så kjekt. Jeg ser, jeg har egentlig vært på mange. Mm. Så, ja. Nei, men dette garnet var godt å strikke av. Det er da Jameson & Smith brun mix, og så var det litt mer sånn naturmix. Eller ja, for det er jo 100% ull, sant? Ja, ubehandlet. Ja, litt sånn fin ullpreg. Ja, jeg skal finne ut hva det er i tiden. Det var vintering. Mm-hmm. Står på den der skravle. Ja, det står vel på skravle, tror jeg. Nei, men vet du hva? Jeg var inne og så det stod januar. Men jeg lurer på om hun sa at du hadde utvidet. Åja. Ja, frist ut januar, ja. Ja. Mm-hmm. Ja. Ja. Ja, for jeg la jo, da sist når vi hadde podd, mm-hmm. det var jo den 25. januar. Mm-hmm.
Og da snakket vi om det i vinteren, sokkerne. Ja, ja. Og da kommenterte du at de kunne jeg legge inn for å være utvidet. Ja, hadde så. Så da hadde du, ja. Ja. Men, ja. Mm-hmm. Har du noe mer? Ja, jeg har noe da. Jeg sitter jo og ser på litt podcaster. Og jeg blir jo så inspirert, og det er så mange flinke. Og altså, jeg har jo lyst til å gjøre alt mulig, når du ser. Ja. Og sitt og ja, blir imponert, rett og slett, og inspirert, imponert. Ja. Og så har jeg sittet på i en maske til, bare en maske til, ja. Der sitter hun, Therese, og hekler på noe, et teppe. Og så jeg noe det, så tenkte jeg, åh, det ser jo kjekt ut å hekle igjen. For jeg heklet mye før. Med da med veldig tynne tråd og tynne nål. Og så har jeg jo sett på sant, Torette M. Rang, de har jo lagt fine tepper. Ja. Og hun, Ingrid, hun sitter jo og hekler litt innimellom. Ja. Og så så jeg på Nina i den glade tråden. Mm-hmm. Hun hadde da blitt inspirert av i bare en maske til. Ja, det blir liksom og så, ja. En lille effekt. Og så tenkte jeg, og så satt hun også, eller hadde hun begynt på en sånn Grammy Stripes. Mm-hmm. Tenkte jeg, det var lurt. Det tror jeg, det må jeg. Jeg har så masse restegarn, og jeg har masse sånn mohairgarn. Ja. Og så tenkte jeg, nei, nå skal jeg ta frem heklene. Og så tenkte jeg, ok. Hvor mange masker skal jeg legge opp? Så da var jeg tværen at jeg sendte en melding til hun Nina i den glade tråd på Instagram og spurte. Så hun hadde lagt opp 210 luftmasker da, på heklenål 3,5 tror jeg det var. Og, da, og så informerte hun da at hun, Therese i bare maske til hadde lagt opp 180 med heklenål 4. Ja. Så da kunne du velge liksom, ja, så begynte jeg, så la jeg opp 210 på 3,5. Mm-hmm. Og så gikk det litt trekt, når jeg heklet da. Mm-hmm. Så da rekte jeg opp det, og så la jeg opp 210 på heklenål 5. Ja. Da får du gjøre litt, og det litt luftigere. Et teppe skal jo være litt luftig. Ja, og det første da, som jeg prøvde på, det ble jo veldig fint, og det ble jo litt luftig, men det ble litt tettere. Ja. Så da, og så har jeg ikke noe sånn at jeg er veldig dårlig på å organisere farge, fading og sånt. Da. Er det restet teppe, så er det restet teppe, og så tar jeg det jeg har. Og så ser jeg, og så hadde jeg jo litt kvitt mohair, og litt grått, og litt rosa, helt så svart rosa, så tenkte jeg, jeg får bare bruke det. Spennende! Ja. Så da tok jeg og begynte, og igjen enda, i et nøste, og veldig motiverende, så får nøstene de vinke. Og så får brukt de. Og så nå... Hva er den der fargeskalaen du har kommet inn i? Med litt sånn... Så da tok jeg, så men det ble jo ikke... Så ble det sånn, så her er det litt sånn forskjellig. Og så har jeg brukt litt lys mohair, og litt rosa, og litt grå. Eller sånn helt lys. Nei, men du klarer med å se hva som er rett da? Ja, dette her er rett da. For jeg, alle de trådene der jeg skiftet har jeg tatt på runger. Ja. Så fint. Sånn. Åh, så lekkert. Det er sånn sno. Ja, og det er så kjekt. Ja, og så er det litt som du sier, det vokser fort, og så er det spennende å se på farget, og så får du brukt opp rester, ikke minst. Ja, ikke sant? Mm. Og så vet du, her tidligere så begynte jeg jo på dette her North Easterly blanket, det som jeg strikket av minier i adressen. Ja. Det har jeg gitt opp. Ja, det har jeg lagt vekk, og tenkte at jeg skal bruke det i et sommer. Ja, hvorfor ikke? Ja. For det er tynn sokkergarn jeg har brukt. Men det blir jo ganske... Ja, det blir stort. Ja, for du strikker jo... Det er ikke sånn du skal ha det, at det er bredden du hekler. Det kan jeg nå se. Du kan se. Ja, for egentlig så tenker... Ja, det var ikke dumt. Nei. Det har jeg ikke tenkt på. Ja, så da får du egentlig... Så da får du over beina. Ja. Hvis du sitter ute på sommeren og liksom får det over. Mhm. Så... Nei, så får vi se.
det var i hvert fall veldig kjekt å hekle igjen. Ja, yes. Så det spennende. Så det var jo sånn at jeg hekla og glemte helt ut å strikke her. Ja. Så, ja, men det er kjekt å si her. Litt forskjellig. Så var det veldig motiverende å se alt det fine liksom, restegarnet komme frem da. Og... Ja. Synes du har vært flink og plukket farger i? Ja, nå har jeg jo bare tatt tilfeldig, så får vi se hva det blir. Ja, det er forskjellig til kar her. Sånn, Stilig. Ja, litt. Sånn. Jeg tar det jeg har, men det går, og det hørte jeg hun, Therese, i Bare en maske til, så at det går faktisk en del. Sånn. Ja, det gjør. Mm. Sånn. Ja. Mm-hmm. Nei, men så spennende. Ja. Jeg gleder meg til å se fortsettelsen da. Jeg kan ha litt. Ja. Så det var kjekt. Ja. Da har jeg ikke mer. Jeg har jo... en UFO her, så jeg har må strikke litt på nå, men ikke mye, og det er denne her kort løvetannmamma, ikke den heter, strikkesilla, i denne her kvitlamme og er. Så nå skal være litt sånn kort armer, og så litt lange vrangbord, så jeg er snart ferdig med den. Og så. Han skal være korte, så her skal jeg begynne med vrangbord, skal jeg ha en lange vrangbord. Ja. Han blir litt sånn, ja. Det er liksom vrangbord ifra unga. Ja, nettopp. Så jeg tenkte, jeg må bare strikke på nå, for det er pastell, og det er liksom type sommerfarge. Men ja, du må... Ja, da, men jeg varierer litt. Altså, ene kvelden så sitter jeg og strikker på en ting, og neste kveld strikker jeg på en annen ting. Men hvis jeg plutselig ser at nå nærmer det seg slutten, da blir jeg ivrig. Ja. Ja, jeg gjorde sånn liksom, og da er det sånn siste innspurt. Det var sånn som jeg satt her og hadde en kveld, eller en dag, ettermiddag, med skikkelig oppleggsponanse. Ja. Jeg la opp. For da når du har fått lagt opp en del, så er det litt lettere å ta frem, sant, når det er påbegynt. Og så satt jeg og strikket og la opp, og så var jeg ferdig med det, og så begynte jeg på neste da. Så, sier man, hva er noe du holder på med? Ja, så sier jeg, jeg holdt ikke på med en genser da. jo, jeg ligger nede i det. Ja. Er det noe nytt? Ja. Oi, jeg kjenner ikke helt det. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg er jo ikke en variere, så det er liksom, jeg tror han har sluttet å spørre på dette. Ja. Ja. Jeg har jo vært sånn skikkelig monogam strikker. Det er ikke lenger. Nei, du ble påvirket av alle der ute. Ja, så er det nok med det å begynne på noe nytt. Ja, det er så kjekt. Ja. Men så er det veldig kjekt å bli ferdig med prosjektet. Det gir en god følelse. Mm. Ja. Ja. Men jeg var liksom sånn at, jeg må begynne, som du sier, å komme i gang. Sånn at jeg, på litt sånn enkle ting, så jeg kan sitte hvis jeg for eksempel er på et eller annet, ser på fjernsyn, podcast, eller er på himmelkontor i et møte, så jeg bare skal sitte og ta imot. Ja. Så er det nok så du kan... strikker på, så ikke, ja. Så derfor er det godt å ha forskjellige alternativer. Ja, absolutt. Og apropos det, det hekleprosjektet mitt, det er fantastisk. Jeg satt, vi var inne på, kjørte en tur inn her i helga, for å sjekke på campingen, at alt var i orden. Ja. Og da sitter jeg ved siden av og hekler, og det, altså du og det å sitte og se på TV og hekler, og, det, spesielt det, for det var enkelt, veldig enkelt. Mm. Ja, det er kjekt. Ja. Men har du masse planer da? Ja, nå har jeg planer om å strikke litt på det. Du har det, ja. Jeg tror, altså, jeg har veldig lyst til å strikke den Avena. Ja, sant? Den er fin. Den er jeg ikke gønn på, men der har jeg egentlig tenkt at jeg skal vente litt, for jeg har planer om å kjøpe garn når jeg er oppe på Fortuna i april. Ja. Og så har jeg veldig lyst, eller om jeg skal kjøpe når jeg er med på denne her Southwest. Ja, i Stavanger. Ja. På Tau scene. Ja. 1. til 3. april. Ja, kjempe. Nå har de lagt ut mer bilder. Eller 2. til 3. Det. 2. til 3. Ja. Det. Mm. De har så 100 nye. Ja, og masse kjekke utstiller som skal komme. Ja. Ja, det blir spennende. Det blir bra. Ja, det blir kjempebra. Mm. Og så har jeg veldig, egentlig veldig lyst til å strikke den loppa. Mm. Ja. Ja. Og der tenkte jeg kanskje at jeg skulle prøve noe nytt garn.
og handla det når jeg på Fortuna, for denne Jamieson og Smith. Ja. Mm. Ja, men det er så masse fine farger. Ja, jeg hører de si det. Ja. Det er vel egentlig de. Og så har jeg jo disse julegavene da. Ja, det jo. Det, ja. Og så plutselig så dukker det opp, og det blir nok en sommertopp 10. Ja, kanskje. Ja, jeg har tenkt på det, men, men jeg også er sånn så planlegger, det endrer seg hele veien. Ja. Men jeg var på Facebook en dag, og det bare poppet det opp fra Kvitlandet. En, Åh, det er farlig når det popper opp! Ja, og det var, ja nei, du ser det ikke her, men hun hadde da strikket den sweater nummer 1 av My Favorite Things, er ikke det? Er det den med sånn strukturstrikk? Nei, oh, han, er så, han er sånn i silk, dobbelt silk mohair, og så puffarmer, litt korte. Og hun hadde da strikket den i et kvitlamme garn som hun hadde farget selv, som heter Mose. Det var Mose bestilt. Ja. Og, og oppskrift og kjøpt. Ja, fantastisk. Så, så den, den skrev jeg. Og så når, når jeg kjøpte garn til den der Sandnes-garngenseren til han barnebarnet mitt på 3 år, så fant jeg ut at jeg kjøpte karismagarn til, jeg skal strikke til hus som er 10 år. Ja. En sånn en... Jeg husker jeg strikket denne i 2007, da hadde han ikke noen navn, men det er jo egentlig Nancy-genser, ja. Er det ikke det? Jo. Men da hette han... Det... Jo, det er Nancy. Ja, men han, da, i det heftet der, til fjells, så hette han ikke noe, bare en genser med rund sal. Ja. Og den strikket jeg til meg selv i naturfarger og brun, til hva som fornøyde. Ja. Og han så kjekk å strikke, og så strikket jeg til hun, svigerdotter min, mor og til hun, så ikke jo. I grått, så nå kjøpte jeg Carisma da, så skal jeg strikke den i rundt, i bondfargen. Og så, der var den. Ja, og så i det lilla, sånt. Ja. Så, så det er jo liksom, nå skal jeg bare legge opp det, bare for å se hvordan det blir. Ja, det er det som jeg kan. Så ofte da så begynner jeg med armene, for da kan jeg se hvordan mønsteret blir. Ja. Så jeg tror det blir bra. Ja, det blir veldig bra. Mm. Og så er det jo et rimelig garn, så genseren kommer vel på 250 kroner. Ja, den, og da strikker jeg ekstra smål til henne, for da kan du ha den i stedet for ganske høy. Ja. Ja. Så det. Så bra. Og så en annen ting også. Ja, har du mer innkjøp? Kan du ta det som du har på innkjøp? Ja, for det at jeg så jo da i denne boka. Det er Færøysk strikkebok. Ja. Fine bok. Og så har jeg liksom aldri tenkt at jeg skal strikke noe på den, og så så jeg noe som var litt tøft. Ja. Og det var en lange kåpe eller jakke som hette Maria. Ja, er jo, altså, er det helt ned? Der, ja, eller? Ja. Ja, hun er, hun er liksom sånt oppe. Ja. Og så er hun... Det er så mørkt her. Ja, ja jeg ser helt, det nå. Ja, og så er det lommer. Og så litt sånn tweed. Kult! Tøffe, tenker jeg. Ha den til vinter, sånn med kåpa med, ja. Og så tenker jeg, hva skal jeg strikke det i da? Og så synes jeg jo, jeg er så glad i tinde fra Hillesvåg. Så da, da ble det det. Ja, men det kan godt være, jeg er jo ikke akkurat noen svart person. Og grønt, men tenkte jeg en sånn en... Ja, litt sånn klassisk, ja. Litt sånn... Nettopp, så kan jeg heller ha en sånn sprelsk sjal og våtter og sånn. Så jeg har tenkt på det. Eller så bare begynner jeg på den der Flora-trøyen, den der fra Erika Åberg i den. Ja. Og. Men også når jeg var inne på Hillesvåg da, og handlet, så hadde jeg fått nok... Ja, og så blir det jo bare mjukere og mjukere til mer du... bruke det. Jeg så litt for meg at det var litt sånn hardt. Nei, det er ikke det. Det var ikke det, nei. Men de hadde fått et nytt garn der på Hillesvåg. Ja. Så hette Luna. Lammullgarn. Litt sånn tjukt. Det var jo skikkelig mjukt. Ja. Og det er 18 masker på 10 cm, så det er jo litt sånn tjukt. Det er bare ikke plan på noe. Men jeg måtte bare teste det og prøve det. Det går gjennom. Det blir jo for tjukt i forhold til
kan ikke ha det til, til det. Og det er... Ja, dette her er sånn tynt. Tynnere, ja. Ja. Men en, en klassisk sånn en genser i bare i off-white, det er jo litt tøft. Kanskje med flekker? Eller? Ja, eller med bare struktur. Ja, ja struktur, ja. Ja. Det kan være litt tøft. Mm-hmm. Kom, og så plutselig så var jeg innom på en... Det var ikke meningen, men... Nei, men sånn. Så var det Lammulgan Rauma, der Studio Lun, tror jeg det hette. Mm-hmm. Hun selgte ut. Så det var ganske utselt for de fargene, så jeg poppet og heide i handlekorg, og så gikk jeg inn, og så var det bare en av hver og sånt. Men så disse var det jo, så jeg har kjøpt noen av. Ja. Og jeg strikket en topp i langmulgarn her i fjor, med litt sånn tjukkere pinner. Mm-hmm. Så var jeg så mjuke og lette. Så. Det er jo det, vet du, når du strikker med sånn, så blir det helt... Altså, det blir jo veldig lett. Mm. Neida. Så det får jo være nok. Nå får jeg vente at jeg skal til stemme. Ja. Så det var det. Men du har noe grønt der. Ja. Det må jeg fortelle. Ja. Jeg fortalte det at jeg vant siste gang, vet du. Var det julegavesamstrikk? Julestrikk og den der lydpodcasten. Ja, stemmer. Ja. Strikkeflokken. Mm-hmm. Ja, så nå fikk jeg... Ja, Asker, så fin og ferdig. Ja, ja, fine. Det er liksom den fargen. Den heter da melert mintgrønn. Ja. Ja, så den var veldig fin. Og to nøster. Ja. Så der også får jeg sette meg i tenkeboksen litt. Mm-hmm. Legger sånn fin kort. Ja. Da. En hilsen. Yes. Ja. Så det var... Ja. Du der, har du handlet inn noe? Ja, altså jeg har jo de som jeg viste, det mm-hmm. på sokkegarn. Jeg har egentlig ikke handlet litt det merino til disse huene, men det er til spesifikk akkurat det da. Mm. Og så er det jo så mange som har snakket om den Terje Smunter. Ja. Og da, når jeg holdt på med disse nissenuene da, så tenkte jeg at det hadde vært kjekt å ha et navn på alle, siden de er så like. Mm-hmm. Og som du sa, barnehage, ja. Og da vet de hvem sitt er hva. Ja. Så da kjøpte jeg jo disse her navnelappene. Ja, det var så fine. Ja, det er jo... er det skinn? Svart? Ja, det er sånne tunne skinnlapper. Helt kjempetunne. Går man å vaske de? Det rekner jeg med. Ja, helt sikkert. Vi prøver det. Ja, helt sikkert. Da er det liksom... Ja, da er det... Sånne små, men der er Liam og... Ja da, så da skrev jeg bare navnet jeg ville ha på, og så fikk jeg bilder tilbake på Instagram. Og det, han svarte fort, altså. Ja, han responderer fort. Ja, veldig bra. Og sendte ut bilder, og om det så greit ut. Mm-hmm. Og det synes jeg så veldig greit ut. Og så sier jeg, ja, men på det med de navnene nå nedover, det var jo 7 navn. Så da mangler jo liksom Selma og lurer meg på om det var Markus. Mm. Nei, de sto der. Jeg hadde bare glemt å trykke på bildet sånn at det kom opp en gang. Jeg så bare det han hadde postet. Ja. Og så bestilte jeg da, dette her jeg viser bare bak der, for jeg har bestilt litt sånn, så skal det være litt jula. Jeg er litt sånn til folk her. Ja, men hvorfor ikke? Sånne hjerter, sånn pinnemålere. Ja, også med en... tekst på fremsiden. Så koselig. Mm-hmm. Så der har jeg bestilt noen, og så fikk vi jo da, ja, og så hadde jeg lyst til å si, jeg strikker jo litt sokker, vet du. Ja. Så da bestilte jeg, den står det jo garntoppen på da, fikk jeg så koselig. Sånn, det til voksen. Den og har til, jeg også. Ja, og så til barn. Ja, så kjekt. Ja, så det var veldig kjekt. Ja. Kjekt, men litt sånn personlig. Ja. Og så bestilte jeg sokkeblokker, den Duo. Mm-hmm. Ja, den sokkeblokker. Ja. Og den hadde han forbedret litt da. Den er jo i blanke. Ja. Veldig greit, egentlig, at du har. Ja, begge. Ja. Og de, to i en. Ja. Og så hadde han jo tidligere, så var det jo sånn at du tredde ned på oss og festet. Men nå er det bare egentlig sånn sikkert. Jeg tror det må være sånt. At du forlenger den liksom oppover, tenker jeg. Ja. Mm-hmm. Ja, bare sette den ned på sånt. Ja. Tenker jeg, sånn. Sikkert.
Ja, hvis jeg gjør feil, så får dere kommentere. Det var sånt liksom, jeg tok den på, så tok jeg sånn at det skaftet på folk kom opp. Ja. Mm-hmm. Det var vel det, og så fikk jeg som sagt, ja, ok, da, litt som jeg kunne bruke etter giveaway. Mm. Så tusen takk! Veldig kjekt. Ja. Ja. Og så har jeg vunnet litt her nå. Oi! Ja. Ja! Jeg vant på Instagram fra en faktisk her i Haugesund. Så har lommet på med i hvert fall en andre som dør for blant annet garnkroa. Oh, ja. Ja. Emilie, ja, jeg må se. Mm. Sånn at vi får jeg tror jeg meldte litt da når jeg vant. Mm-hmm. Skal vi se. Ja, det burde jo skrevet ned. Ja, ja. Ja. Hun heter i hvert fall Emilie. Mm-hmm. Var det på Instagram du valgte? Ja, det var på Instagram. Mm-hmm. Ja. Emilie, og så var det noe annet jeg skal, det kan jeg kanskje skrive under. Mm-hmm. Ja. Ja, det kan vi. Ja. Da vant jeg på, altså, det var jeg som hadde, det var liksom, giveawayen gikk ut på hvem vil, hvem synes du fortjener dette, eller ja, hva som det var tagget, ja. Sånn, ja. Så jeg ble tagget nå, av en. Åh, så kjekt! Ja, så da vant jeg altså to merino, knitting for olive merino, mm-hmm. og så en sånn soft silk mohair. Altså to nøster av hver. Så kjekt! Så fine farger. Ja, sånne. Kjempefine. Flaskegrønn heter den faktisk. Ja. Mm-hmm. Ja. Dei, og så vant jeg 6. Oh. Nei, så fine gullsaks. Og den også? Ja. Det var en skikkelig flott premie. Ja, jeg må si det. Så 6 år og sånt. Ja. Nei, jeg må ha noe. Ja. Jeg er oppe i hver påse. Må det. Mm-hmm. Og så vant jeg en ting til. Du har vunnet, Luka. Ja, jeg har vært litt heldig. Så, og det var da, jeg kan nesten vente ut. Åja. Jeg vant med denne da. I en rødt er dødt til hun Toril Agnes seg. Ja. Om det var første eller andre, eller, ja. Det vet jeg ikke. Jeg vant en premie. Ja. Og det var rett og slett en veske. Ja. Så hun hadde sydd. Den er så tøff, for den var. Og den var fin. Ja. Liksom litt sånn plastik i. Ja. Ja. Så den, det var sånn. Den var kjempefine. Det var fra Toril Agnes design i den der med sandstrikken rødt der død. Ja, hadde det. Det er ikke kos, liksom. Kom, så da er en hilse da. Ja. Så det. Aha. Ja. Så det var jo kjempe. Ja. Jeg har ikke vunnet mer. Men jeg fikk, altså det er ikke ofte du får post i postkassen. Nei, det er altså, ikke ofte. Altså det er hvis jeg vet at jeg har bestilt noe. Ja. Så er det litt aviser og litt sånn, og så plutselig så kom det en som stod det Borgøystrikk. Og så navnet mitt, og så jeg bare, og så åpner jeg. Og så er det gøy, ble jeg helt sånn, så, helt sånn uten videre. Spennende. Et nydelig kort. Så står det, til dere sprudlende damer. Tusen takk for at dere orker å lage podcast. En fryd å se på dere. Har laget noen små ting jeg håper dere liker. Gleder meg til videre episoder. Med vennlig hilsen, Merete på Buøy. Åh, nå får jeg lese opp. Ja, så men jeg visste ikke hvem Merete på Buøy. Altså, vi skal jo til Stavanger nå, så håper jeg Merete tar kontakt med oss. Ja, det var også kjekk. Tusen, tusen takk. Ja. Men jeg skulle vente til jeg var her, og så skulle jeg åpne. Hun har lagt. Hva farge vil du ha? Gult eller aprikos? Nei, det er sånn aprikos, kanskje. Aprikos, ja. Se her. Nei! Å, en. Å, nei! Ja, sånt. Å, nei!
Helt fantastisk. Jeg lurer på, nei. Oi. Nei. Snakk om julaft. Og så oi, masse fine markører. Oi, ja. Hun har lagt dette. Jeg lurer på om det er noe sånn 3D-printer. Ja, det var det. Ja. Fy søren så fint. Så snille folk. Altså, i... Ja, nei, vet du hva? Nå ble jeg varm om hjertet. Se deg. Fine der. Og så har hun da gule muffins, og du aprikos. Og så en sånn strikkefisk. Ja. Og de er så kjekke. Ja, i gule bamse. Ja, vet du hva? Og jeg tok jo den da i aprikos, ja. Ja. Helt fantastisk. Nydeligt. Tusen takk, Merete. Jeg håper vi får takke deg skikkelig til Stavanger, for jeg regner med du kommer der. Og du sier at det er en glede at du kommer i Buøy. Ja. Det er jo i, eller i Stavanger, det er fastlandsøy. Ja, du må bare ta så kontakt. Hilsa på når du ser oss. Du er så snille, folk. Ja. Og så mye gjennom dette, vi synes det er kjekt. Ja. Og så synes dere det er så kjekt at det... Ja, vet du hva? Det... Åh! Men du har gjerne en sånn Instagram-konto, så hvis du selger noe, så kan vi informere om det neste gang. Ja. Okay. Det var jo knall... Vet du hva? Jeg har sittet noe sånn. Ja, så koselig å ha denne... Jeg er jo så liten å ha oppi strikkeveska. Ja. Og de var jo så fine, de markørene. Ja, og vet du hva? Jeg har brukt strikkfisk, og jeg har suttet og tenkt, jeg skulle ha flere. Ja, for de er så kjekke. Og denne her var jo så skjønt. Ja, den var herlig. Skikkelig sånn sommer. Da kan jeg bare si tusen, tusen hjertelig takk. Tusen takk. Nei, det er helt fantastisk. Ja. Nå kan gjerne vi få gi litt tilbake. Ja, for nå skal jo vi ha trekning. Eller vi har jo hatt den. Vi har hatt. Ja. Vi fikk det til, eller jeg fikk det til. Jeg har fått mye makk. Ja. Og jeg er ikke vant. Jeg jobber jo PC hver dag. Og liksom, plutselig så ble jeg så trenere. Og så skulle vi kopiere og lime inn. Og så er jeg vant med Ctrl-C, og så Ctrl-V, og så tekker vi til T. Så vi fikk opp temperaturen her, men vi klarte det. Klarte det, du fiksa det. Ja. Når vi fant ut av det, så gikk det litt sånn. Ja, jeg gjorde det. Så vi brukte den der random picker av YouTube, et eller annet. Ja. Så de aller fleste bruker. Så det var utrolig mange som hadde kommentert. Mm-hmm. Så igjen, tusen takk. Så da kan vi jo ta, vi tok litt garn med her, og jeg har hatt en sånn, jeg har hatt en del, og har fortsatt en del av lykkegarn. Mm-hmm. Så her hadde jeg en sånn fine farge. Lykkesokkegarn. Lykkesokk står det her. Ja. Det er da 80% superwash merino, 20% nylon. 100 gram. Kjempefine farge. Ja, så den har Ellen Varnes under. Ja, har du bilder av den? Ja, det har jeg. Så skal vi se. Der var. Mm-hmm. Ja. Så da må vel hun sende melding gjerne på Instagram? Ja. Enten til Garntoppen eller Borgestrik. Ja. Og så adresser, så skal vi få sendt av gårde. Ja. Det var den. Det var den, ja. Og så er det neste. Det ja, vi hadde jo det. Så mange fine kommentarer. Vi kunne ikke bare ha en. Nei, vi kunne ikke det. Så, så har jeg en her, Glitter Merino. Det er da merinoøl og 10% lurex, 90% single, nei,
Superbosch merino, ja. Så står det ja. Og den er det glitter i. Ja, fine. Ja. Sånn lys, dus, syrin heter den. Syrin, ja. Mm. Ja. Kjempefint. Hun er flinke og farger, hun er lykkegang. Ja, hun er det altså. Mm. Ja. Og det var Linda Karender, eller Karender, som vant den. Og det var på kommentar, skal vi se. Der. Ja. Så du jo får sende oss en melding på Instagram. Enten ja. Til Borgestrikk eller Garnpappe. Og så siste tredje premien. Ja. Men for det ikke noe mindre sånn sett. Og det var en av disse her, så kan du forklare? Du. Ja, det var sånn, det er da markører til sjal. Har du fått de? Ja, de fikk jeg fra, da når jeg bestilte fra Terjesmund. Så det er en gave, sponsa gave. Ja, som jeg kunne gi vekk ja. På podcasten, skrev han. Ja. Så da er det, det står, det er sjal, det er, det står vel start og rett. Og vrange, og så er det et sånt bilde av sjalet da. Ja. Og så start, ja. Ja, det står midten og ja, slutt. Så det er da i sånn blanke akryl, er det ikke det? Ja. Det, ja. Og så hadde jeg da også noe som jeg fant ut med tok i sammen. Det er sånne små tresauer. Den kjøpte jeg på Stavanger Strikkefestival. Jeg husker ikke, det var en mann som hadde lagt det. Han hadde vel stand i sammen med spøtegarn. Jeg husker ikke. Han hadde masse tøft. Mm-hmm. Men dette her er da sånne som du kan ha, hvis du har litt rester, tvinner rundt. Ja, så det var jo litt koselige. Så det putte meg opp i posen. Ja. Og det var, hvem vant den? Den vant Sylvi Kleiva. Skal vi se. Det var den. Sånn. Ja. Gratulerer til dere alle tre. Så. Gratulerer. Og send oss adressa. Ja. Send oss adressa. Premien. Ja. Ja. Det er veldig kjekt. Navn og, ja, navn og adressa. Ja. Mm-hmm. Og så blir det neste gang vi gir vekk noe, det blir da 750 abonnenter. Ja. Det er ikke så lenge til det. Nei, nei, vi har jo snart 700 nå, så det er veldig bra. Ja. Jeg vet ikke om det er noe mer. Vi nevnte vel siste gang at vi skal ut og farte i april. Ja. Da skal vi, da er første helg, og starter jo april med andre og tredje til Stavanger. Det er Southwest Yarn Festival på Tau Scene. Så der er det masse. Ja, godt program. Ja, godt program. De er på Instagram, så du kan også gå inn og se på det. Mm-hmm. Ja, de legger ut hvem som skal ha stand. Og, ja. Og der tror jeg, lurer meg på om det skulle være noe der med spesielt. Det la jeg merke til, for det er litt sånn interessant. Det var hun Fjord Fibers skulle være der, men også farge greier. Jo, mener jo, det? Jo, det er helt sikkert. Ja, jeg mener det var nok så. Ja. Nei, masse spennende. Ja. Og så er det jo sånn at du skal jo være med til Løkkenverktøy også. Jeg fikk plass. Ja. Ja, så kjekt. Nei, det var veldig kjekt. Så jeg gikk inn da, og så skulle bestille fly. Og så hørte jeg jo litt hva tid dere skulle reise, men det er jo ikke så enkelt å få til. Og så fant jeg et Widerøe da, som var fra Haugesund 9, og så skulle jeg være via Bergen til Trondheim, og der var jeg veldig i toalett, ja. Ja. Så fikk jeg melding her dagen. Flyet ditt til Trondheim er endret. Nei. Avreise klokka 7. Nei! Oi! Uff! Ankomst Trondheim klokka 9. Så, ja. Men jeg tar med meg strikker, så kanskje jeg treffer på noen andre som kom igjen fra Oslo eller Tromsø eller en eller annen plass. For det var snakk om de skulle samle litt opp at de kom for felles transport. Ja, ja da. Så det er ikke farlig. Jeg skal klare meg. Ja. Så, men det blir kjekt. Ja, det blir kjekt. Det er mange som skal, det er det som trekker på.
Ja, det ble kjekt altså. Mm. Og så når de første måtte utsettes på, er det noen fine tider jeg ser på? Ja, ja. Nei, det blir kjekt. Gleder oss masse til det. Ja. Så ellers, så får vi bare strikke på. Ja, det får vi. Jeg må bare vise en ting til. Jeg kjøpte, så han kom på det. Terjesmunt. Ja. Det kjøpte jeg til meg selv da. To stykk. Sånne. Oh, ja, sånne små sokker. Ja. Men altså, er det pinnemåler? Ja, det er pinnemåler. Og så kan du henge på, ja, det er fine, ja. Ja. Så det er... Ja, men han har masse fint. Ja, han har også masse fint. Og så er det ikke noe han får så masse tips sikkert fra Kona som strikker, ja. Og hun bare sier sikkert, det må du, det må jeg, det vil jeg ha, det er lurt og sånn. Så det er jo en kjempegod kombinasjon. Absolutt, og jeg har jo forstått når jeg har sittet på Huggen Ireno sin podcast, at nei, men så bare sier jeg det til Terje, at det er sånt og sånt trenger jeg nå, ja, og så lager han det. Ja, jeg har inntrykk av at du kan sende en melding til han, og så løye med det, han fikser det han. Ja, absolutt. Og det er jo klart at når du sitter og strikker, så... finne ut, åh, sånn skulle jeg hatt. Sant? Og jeg vet at han har, for det vurderte jeg å kjøpe også, men jeg gjorde det ikke denne gangen. Sånn faktisk til å holde disse her flettepinnene. Ja. Så du kunne ha med en sånn krok på, så kunne det henge på strikketøyet. Så den var, den blir nok anskaffet. Ja, det hørtes ut som det var en må-ha-ting. Det er mye som mor. Det er sånn som en av naboen min sier, at alt du har, alt du visste at du ikke trengte, kanskje. Ja, ja. Men du, ja, etter en stund så trenger du det. Jeg elsker sånne dubbedinser. Ja, men det er bra. Yes, men da får vi bare si takk for oss. Ja. Og så snakkes vi igjen om ikke alt for lenge, håper vi. Ja. Jeg ser jo det går stort sett 3-4 vekker. Ja, sist gang så var vi litt sånn, da var vi kjapt. Ja, det var så. Og det hadde vel gått 3 vekker. Hvis vi hadde fått det til forrige vekker. Ja. Men det ser vi. Så, vi stresser ikke med det. Nei, vi tar det sånn, men sånn cirka 4 vekker ikke. Nei, men da får dere bare strikke og kose dere og slappe av. Ja. Så nå er det vår snart. Nå er det vår. Kan sitte ute og strikke. Ja. Kli oss i lua og strikke kofter og sitte med teppe over. Så sitte ute, da kan du begynne tidlig. Ja. Okay. Ok. Ha det godt. Ha det bra. Ha det.